For oss i CO2 Bio var det en stor hendelse i 2013. For det første var det første gang prisen ble delt ut, og det å da få den oppmerksomhet som den ga, ga oss et ekstra kick. At vi vant Spirprisen for vårt Urban Water Shuttle har gitt oss masse positiv oppmerksomhet, har skapt interesse ute i markedet, og har gjort at vi har kommet nærmere målet om realisering. Spirprisen har vært en stor inspirasjon for alle oss som jobber i Cambi. At vi vant prisen i fjor var en fin anerkjennelse om at det vi gjør blir lagt merke til, og at vi er på riktig vei.